Terje Funk, hva skal vi kalle deg? Eks-prost i Larvik. Ja. I Larvik. Ja. Ja. Og nå, jeg vil gjette på at tema for dagen har sitt utgangspunkt i et bestemt maleri som henger i kirken i Larvik. Ja, det er klart det har, for da jeg kom til Larvik som prost for 16 år siden, så visste jeg lite om Lukas Cranach. Ja. Men jeg ble veldig fort gjort oppmerksom på at der var det et meget verdifullt bilde, og i en del tyske reiseguider så står det ikke noe annet om Larvik enn at det er den byen der de har en ekte Cranach i kirken sin. Ja. Og, men hvem var han, Lukas Cranach, da? Han, det er jo mange som faktisk ikke har hørt om han engang. Nei, han var en maler, og han var, Melanchthon sa at det er tre malere som er verdt å merke seg fra vårt århundre. Og det er Dürer og Cranach og Grünewald. Ja. Og de husker vi fortsatt. Ja, og nå skal vi fokusere på Lukas Cranach. Ja, han var fra byen Cranach, der er navnet. Slektsnavnet var egentlig maler, for faren var maler, og han lærte nok å male av sin far. Og en maler på den tiden malte alt, fra bilder til stakitter. Men altså, så har vi nå hørt da, at han godeste Lukas Cranach var koblet til reformasjonen. Ja, det kommer seg sånn at han ble hoffmaler hos Fredrik den Vise, som jo også var Martin Luthers beskytter. Lukas Cranach kom til Wittenberg før Luther, og de møtte nok hverandre første gang, en gang etter 1511-12, og de ble etter hvert veldig gode venner. Ja. De var fadder for hverandres barn, og Lukas Cranach var forlover når Luther giftet seg med sin Katarina. Og de gjorde begge suksess i Wittenberg, hver på sin måte, og de ble de to rikeste borgere i Wittenberg, da greven ikke medregnet, altså kurfyrsten ikke medregnet. Ja, men altså han ble etter hvert knyttet til reformasjonen. Og dette skal du kanskje gi oss en viss innsikt i. Hva tenker du at vi vil høre fra deg når du kommer til oss? Dere vil jo få høre selvsagt om noe om Lukas Cranachs helt enorme produksjon av malerier. Man regner med at fra hans verksted gikk det ut mellom 5 og 10 000 malerier i løpet av hans periode. Du verden. Og han ble kjent som en hurtigmaler. Men han ble også vunnet for reformasjonen. Og han ble den som på mange måter ble maleren som malte reformasjonen. Ja. Og når vi vet hvordan Luther ser ut, så er det takket være Lukas Cranach. Luther lot ingen andre male seg enn Lukas Cranach. Du vær. Dürer spurte, tigget pent, fikk ikke lov. Så Dürer endte opp med bare å male Lukas Cranach i stedet. Såpass. Ja, men dette skal bli spennende. Vi gleder oss til å høre mer fra deg når du kommer til oss. Den 11. oktober. Velkommen skal du være. Det gleder jeg meg også til. Takk skal du ha.